Hei, jeg Bent Helene fra Flettemamma. I dag er vi med Rebecca, og vi skal vise hvordan du kan lage en utenpåliggende flette som går inn i to fiskebensfletter som ligger over skulderen. En kul og trendy sideflette. Jeg har begynt med, du kan jo velge selv, jeg har begynt med å lage en midtskill på Rebecca. Tar ut en del hår helt fra fronten. Dette her er en løs, jeg synes det er veldig fint når dette her er en løs og ledig flette, men det bestemmer du selvfølgelig selv. Del håret i 3. Begynn med å ta den ytterste delen, en vanlig utenpåliggende flette vi skal lage. Den ytterste delen går under denne siden her. Den bakerste delen går under denne siden her, så den ligger i midten, som en vanlig flette. Hold fast i den ytterste, ta med nytt hår fra hårfestet som du legger sammen med. På baksiden gjør du det samme. Nytt hår som du legger sammen med. Så jobber du nedover langs hårfestet ved å legge inn hår både fra fronten og fra skillen. Fra sideskillen der. Prøv å tenke vinkel inn mot fletta. Håret blir tatt inn omtrent der som fletta ligger i bakkant. Fortsetter du på samme måten nedover ved å ta inn nytt hår. I motsetning til mange vanlige sidefletter, så skal vi ikke her ta med hår helt fra andre siden av hodet. Her skal vi kun ta med hår som ligger omtrent midt på. Jeg kan vise. Jeg tar med hår som ligger som går omtrent midt ned bak, for det andre håret her skal bli en annen flette etterpå. Så tar jeg med det siste håret inn her. Det gjør ingenting om ikke den skillen er bein, fordi at der skal jeg skal lage en ny flette over etterpå. Ta med det siste håret der. Fletta 1, legger det under, og fletta 1 runde til. Når jeg har gjort det, så skal vi gjøre om den fletta her til en fiskebensflette. Det gjør jeg ved å dele. Jeg har 3 deler. Med fiskebein så skal vi kun jobbe med 2 deler. Før jeg gjør det, skal jeg gjøre en ting til. Jeg går over, og så trekker jeg i sidene på fletta. Ved å gjøre det så løsner jeg litt igjen, sånn at det blir lettere å jobbe mer med å trekke igjen etterpå, sånn at vi får det uttrykket vi vil. Nå skal jeg dele de 3 i 2, for med fiskebensflette så bruker vi kun 2 deler. Da tar jeg egentlig bare det litt sånn samme hvordan du gjør det. Ta bare den underste delen, deler den i 2 og legger den til hver sin side. Så skal jeg begynne en vanlig utenpåliggende fiskebensflette. Det vil si, i stedet for å legge håret fra en side over i motsatt vei, eller motsatt side, så skal vi legge den under. Jeg tar litt hår fra ytterkant av den ene delen, legger det under og over, altså under inn i motsatt side. Gjør det samme på andre siden. Litt hår fra ytterkant, under og over i motsatt side. Hold fletta inn til hodet her, sånn at du ikke får sånne løse hår som stikker ut. Hold fletta i den retningen du vil at den skal ligge. Vil vi den skal ligge frem nedover skulderen, så fletter vi i den retningen. Da ligger den fint etterpå. Ser kanskje litt rar ut i starten. Bare flett noen omganger, så setter den seg. Vil du se mønsteret som kommer frem, eller fiskebensfletter som kommer frem etter hvert. Det jeg vil gjøre nå også, underveis, mens jeg fletter, i stedet for å vente til slutten, det er å trekke litt. Jeg vil at dette skal være litt løs og rufsete flette. Så nå stopper jeg opp litt, holder sånn, og så drar jeg litt forsiktig i kantene. Slipper opp litt her, sånn at jeg drar litt. Dette her er en superflette. Nå har Rebecca tjukt hår, men dette her er en superflette for de som har tynt hår. For du kan få et veldig flott preg på den fletta. I boka mi så har jeg gjort den her på et sånn typisk nordisk hår, med tynne hårstrå, mange tynne hårstrå, som de fleste av oss har. Men den er også, det var kjekt å vise det her, at det er også en flott flette å vise på tjukkere hår. Og etter hvert som mønsteret har satt seg, så kan du ta større deler. Ofte så tar jeg mye større biter på slutten her, så det kan en jukse seg litt til. Så. Nå nærmer vi oss slutten igjen. Går jeg over og drar litt igjen. Løsner den litt. Vi skal jobbe litt mer med det etterpå. Bare sånn foreløpig for at den skal sitte, for at den skal være grei å ta igjen. Så setter jeg ikke på strikk. Jeg setter 2 klemmer i kryss over hverandre her nede. For vi skal lage en flette til, som skal gå rundt den første. Og det er ikke nødvendig å bruke, da fester vi dem sammen etterpå. Går jeg over og trekker litt igjen.
ser du hvordan den legger seg utover. Jeg kan nå dra litt i fronten sånn at du får litt høyde. Du kan la den være stram, sånn som man, for så vidt sånn som man nå. Du kan rufse den nesten så masse som du vil. Jeg synes personlig at den kul når det kommer en del hår løst og ut av den, men det smak og behag. Så skal vi ta resten av håret. Det bare legger jeg en fin bue over bakhodet. Og så skal vi rett og slett ta og dele det i to. Så skal vi lage en fiskebensflette til, men det vi gjør denne gangen er at vi lager en vanlig fiskebensflette, sånn at vi får litt spenningen med at en går nedover, en går oppover. Da tar jeg og deler den i to, tar et par omganger med å legge hår over. I stedet så tok vi hår på utsida og la det under. Forskjellen er at vi nå skal legge det over. Ta hår fra utsida og legge det over. Hår fra utsida og legge det over. Og over. Når den har sottet seg litt, det vil si når du har fått gjort den 4-5-6 ganger, så skal vi ta håret, og så skal vi lage de to flettene til ett. Da tar jeg skal ta enda litt til. Jeg skal vise hvor langt jeg må komme for å få. Det er litt avhengig av hvor langt borte du begynner her. Sånn, når du har flettet noen omganger, sånn at du når bort til den andre fletta, for denne her er begynt litt lenger bak, sånn at du får noe spennende som skjer langs bakhodet. Når du har kommet noen omganger, så stopper du fletta litt. Skal jeg vise deg, så legger du en del på hver side av den andre fletta. Før jeg gjør det, så trekker jeg litt i den her, for å løsne litt på den også. Sånn. Så tar jeg og legger den ene delen på ene siden av fletta, den andre på andre siden. Pass på vinkelen her, at vi jobber fremover. Og så fortsetter jeg bare fiskebensfletta på andre siden. Tar en del fra ytterkant, legger over i motsatt. Del fra ytterkant og legger over i motsatt. Så skal jeg egentlig bare jobbe meg nedover på samme måten ved å ramme inn, eller ved å legge den første fletta inn i den andre. Sånn at de her to snirkler seg rundt hverandre nedover. Nå vil du både ha to forskjellige fiskebenstyper, ved at du har utenpåliggende på den første og vanlig på den andre. Og så vil det samtidig gå inn og ut av hverandre, som vil være litt vanskelig å forstå hvordan det er gjort. Så går det en del omganger her, smak og behag, hvor langt du har lyst. Og så skal vi gjenta det samme. Da skal fletta rundt, en del på hver side, rundt den første fletta, og fortsette på samme måten. Sånn, da deler jeg opp igjen, og så legger jeg fletta imellom, og så fortsetter jeg. Da legger jeg over, og over, og ser du må holde litt for at den skal sette seg til å begynne med. Når den har gått noen runder, så sitter den godt. Så tar vi en siste gang rundt. Fortsetter fiskebensfletta. Inntil vi har lyst til å avslutte eller kommet like langt som den andre, så tar vi av de midlertidige klemmene, og så skal vi sette på en felles strikk på de to flettene, sånn at det ser ut som det er en og samme fletta. Før jeg setter på strikken helt endelig, så kan jeg gjerne trekke litt her. Så skal vi gå over igjen. Sånn. Da er det egentlig bare smak og behag hvor masse du har lyst til å dra igjen. Jeg synes den er tøff når den er rotet og stor, og det er litt vanskelig å skjønne hvordan den faktisk er laget. Lurt når du drar, så kan du egentlig dra både fra midten. Jeg pleier ofte å dra litt sånn i ytterkant, men du kan også dra litt mer innenfra hvis du ønsker det. Går over og jevne ut eventuelle ujevnheter. Kan vi trekke litt i starten for å få litt høyde rundt ansiktet hvis den liker det. Går over med kammen
Sånn. Da har vi en ferdig utenpåliggende sideflette med masse forskjellige fletter. Både vanlig utenpåliggende, vanlig fiskebein og utenpåliggende fiskebein. Så skal vi ta en siste spinn. Skal vi si takk for oss. Ha det bra.